Da er vi altså i Moskva. Det er vi. Vi er, virker som vi har kommet inn i et u-land. Ja. Ingen skal engelsk, de har ikke penger her. Og vi sliter med å få oss litt mat. Ja. Men det gjør egentlig ingenting, for vi har bare gått av å tømte og rense systemet litt. Ja. Og spise litt grann snop. Nå har jeg bestilt meg pizza. Jeg tenkte i Russland, så får vi veldig god pizza. På tre minipizza, litt store, men... Det er minste pizzaen jeg gjør. Vi deler den opp i 6 biter, eller? Nå er vi altså i Moskva, enda. Vi har satt der og spist forrett i hele dag. De eneste plassene som du får, får kjøpt middag, der tar ikke de visa, og de tar bare rubler. Fy faen! Hey! Nå har vi vært på flyplassen i 6-7 timer, og vi har spist forrett i hele dag. Det har sett så mye rare folk, og det er helt fantastisk! Det er så deilig med litt kultur for en forandring, altså. Og forrett er jo det beste. Hovedretten! Drit i det! Ja, nå har vi akkurat gått av flyet i Beijing. Det var veldig varmt å gå av. Det virker som det er 40 grader bare her i terminalen. Veldig... Er det fuktig eller tørr luft? Veldig fuktig luft. Deilig. Du synes det var deilig, du. Men vi er supergira, som sagt. Noen som savner grå. Hæ? Noen som savner grå. Ja, selvfølgelig. Alle savner damene sine. Hvordan faen han? Han savner Heide også. Nå skal vi ordne... Hvis det er noen single dame som ser på det her, så kan vi friste med denne gutten her. Torstein, bassist. 23? Ja. Ja. Og velbygd. En morsom kar med god humor og herlig... Hva ser du på kinesisk? Flott hotell da. Da har vi kommet til hotellet vårt, Capital Hotel i Beijing. Det er jo helt, helt sinnssykt. Det er helt kongefint. Her har vi altså da forskjellen på luksushotell i Norge og i Kina. Ja, så her har de altså... Setter de ut gratis kokain? Her setter de ut gratis pulver. Da er det bare å lage sin stripe, og så er vi i gang. Nå er klokka litt over 9 her i Beijing. Vi har nettopp truffet en kompis av Erlend og Torstein. Skal vi ut og ta et par pils til, og ja, få sett litt av Beijing på en lørdagskveld. Tja-tja! Tja-tja! Chichi! Søster? Ikke lett å prøve taxi i Beijing, altså. Da klarte vi å prøve en taxi til slutt. Hvor lang tid tar det cirka? Det er såpass, ja. Nå klarte vi å prøve en taxi til slutt. Nå har vi bare fått en kompis av oss til å forklare hvor vi skal den. Nå skal han sette seg i en taxi og komme litt etterpå. Vi har jo selvfølgelig ingen anelse om hvor vi skal hen, eller om vi noen gang ser han igjen. Long. Kumbaya, kumbaya, kumbaya. Bare gutta. Ja. Altså, det er mange som har det veldig bra, for da... Ja, jeg synes jeg, ja. Ja, jeg er litt bra. Kast. Hva har du gjort? Jeg har ikke lyst til, jeg vet å pisse. Både pisse over. Nå skal vi ha kebab. Kebab, alright. Så stikker vi. Nå er det tid for kvelden, så er det på kebab. Du må ha en kebab, hva sier han i god? Det går rykte om at vi skal finne oss en kebab-kjappe. Det strider jo mot alt som... Kine på reisemedisin i Bergen sa når vi vaksinerte oss. Jeg tror aldri ville godkjent noe indisk kebab midt fra Beijings første
eller Beijings gata. Hva sier du om? Dette er altså Voss... Voss XS.dk. Det er faktisk mer hundekjøtt. Beijing. Altså, her er kebab. Det er XS.dk. Hoppar i svingen, det er også XS.dk. Jeg er kalle dykkeren. Det er jeg som dykker her. Jeg dykker jeg med finnerne. Fy faen, hva kul jeg er! Jeg dykker jeg med brudene som tar dykkersertifikat. Den dykker jeg i grotten. Det er en annen som får sin mat. Så får du det faste brudene! Ja, nå er klokka 9:50. Søndagsmorning. Vi skal møte Børgo-gjengen klokka 10 nede i resepsjonen. Så skal vi reise til den forbudte by. Da har vi fått Paja inn til Bål som skal kjøres inn til inngangen. Det er ikke lov å kjøre hele tiden. Så veldig, veldig deilig. Veldig vindfullt og ok. Det er altså en celle som har hoppet på bussen vår og prøver å selge Torstein noen kart og sånn. Postkort. Postkort. Og han klarer ikke... Vil dere ha noe her? Nei. Selvfølgelig klarer ikke Torstein å få vekk. For, men jeg kan få det veldig siden. Sitter jo omtrent på fanget. Ok, nå skal vi... Er det noen flere som vil ha postkort? Hva faen er Torstein min til å selge? Må ikke vi svine inn flere sånn her, så tror ikke vi kommer til å få det, altså. Larsen, nå står vi på den røde plass i Moskva. Nei, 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 nei. Hva som skjedde nå, Arvald? Tror vi krasjet er barnevogn. Ja, men før da. Jeg tror rett og slett at det var lang, lang kø for de her bilene her. Så gikk sønnen bare bort, og plutselig så var den ledig. Så da har vi litt med forhandlings- og aksjekapital, tror jeg. Hva er det, eller? Ok, jeg vil ha dette også. Ok, så 2,40! Ja, da sitter vi bakpå en sykkel på vei fra lunsj med Børge, sønn, Little Steven og hele gjengen. Og vi er på vei til hotellet, der skal vi ta oss en dusj, og så skal vi slappe litt av før vi blir hentet av turnébussen og kjørt til flyplassen, og så flyr vi til Ordos. Kan se her, vi har en hyggelig herre som jobber på. Hello! Skummelt, og nå er vi ekstremt ute i... Tror du bare det er litt for kjedelig for Erlend da, han sovner. Drosjene, det er vanskelig å ta seg rundt med drosje i Beijing. Om du kan bruke nøyen, jeg tenker på det. Eventuelt fot- og hodmassasje samtidig. Du er fremme til oss her. Ja, da er vi på flyplassen i Beijing. Vi er på domestic flights. Det er jo helt sinnssykt koselig og rimelig stor flyplass. Og nå er vi bare på innlandsflygingen. Da er plutselig Erlend forsvunnet. Nei, åh, der var han. Da er alt ok. Alt er greit. Ja, da står vi på rulletrappa. Nei, jeg trenger ikke si noe engang. Jean Bonbois, and you're watching Hover Lotte TV.